build. Klare way for dig. Det lige ting så koster mere. Hvad gør? Jackie. Kan du gjøre? Ja, nu holder han. Det er B, altså. Ja, det er B. Okay, på terras. Ja, B. Jeg tror det. De flasher og smoke. Jeg shorter, shorter. De. Nei, det kommer de, nå kommer de. Ah, short. To stykker short. Han er på site nå. Nei, jeg fikk alt site. Nice! Ja! Jeg kom. Vent. Nei! Nice! Ja, enten det eller short. Nei, jeg tror han er kjørt. Venstre hjørne. Ja! Yes! Ja! Woo! Åh! Oh!